gjennom deres egen virksomhet, stjerne, lyssymbol, språk, for dette forstod de, ikke noe annet. Så det negative anvendte Herren til det positive for disse mennene. At disse hjerter var åpne for Herrens åpenbarelse, det levnes det absolutt ingen tvil om. For det er for de oppriktige med de åpne hjerter at Herren åpenbarer seg og åpenbarer dybdene i det profetiske ordet. Og da leser vi videre fra Matteus 2, 9 og 10 i verset. Da de hadde hørt hva kongen sa, dro de av sted, altså de hadde en samtale med Herodes, før de dro videre for å tilbe Jesu barn. Da de hadde hørt hva kongen sa, dro de av sted, og se stjernen som de hadde sett i østen, gikk foran dem, inntil den kom og ble stående over stedet hvor barnet var. Og da de så stjernen, ble de over all måte glade. Vi ser at åpenbarelsen gjennom dette stjernebildet, den fulgte de helt til de sto fremme ved ham som åpenbarelsen dreide seg om. Og de ble glade, står der, da de fremdeles så stjernen. Og det skal vi bare legge merke til, hva som hendte. Stjernen, åpenbaringen, som de hadde sett i østen, hva med den? Jo, den sto som en veileder for dem til frelseren, Jesus Kristus, og det var ingen andre enn disse mennene, vismennene, astrologiske stjernetilbederne, som så denne stjernen, eller lyset. Denne stjernen, eller lyset, åpenbaringen, var det Gud Herren selv som stod bak. Og den var kun beregnet på disse mennene fra Østen. Antallet på dem er ikke angitt i skriften i det hele tatt. Så den ubibelske okkulte hellige tre konger, er det mulig at dette er et forsøk på å få frem, som tidligere nevnt, paralleller til den ubibelske katolske falske fortolkningen av treenighetsleven. For like ubibelsk som den hellige trekongeleven er også treenighetsleven. Og like ubibelsk som treenighetsleven er, like så ubibelsk er den hellige trekongeleven. Er den hellige trekongeleven. Er også den hellige trekongeleven. Også. Alt sammen en eneste sammensuriumfabel av uutviklet åndelig åpenbarelse. Intet av dette vrøvlet har rotfest i skriftens profetiske ord, hverken fra begynnelsen eller frem til nå, og vil heller aldri ha eller få det, inn i fremtiden. Frem til Herren kommer, og vi som venter på ham i et nu og i et øyeblikk, skal bli forvandlet og gå inn til Herrens herlighet i det evige, himmelske, hellige boliger, hvilket vi skal bli i forvandlingens store bortrykkelses øyeblikk. Guds ord er et fantastisk ord. Det er noe med det mest fantastiskeste budskapet vi kan befatte oss med og lese i Bibelen. Det er et herlig budskap. Det har noe mektig, og det har noe for enhver av oss.
Og vi går inn og leser videre i Bibelen. Bibelen sier i 4. Mosebok 24:17. Det er jo han, falske profeten Biliam. Jeg ser ham, men ikke nå. Jeg skuer ham, men ikke ned. En stjerne stiger opp av Jakob. Et spir løfter seg i Israel. Han knuste Moabs tinninger og utryddet ufredsetten. Her kommer det tydeligere frem enn det vi har gått igjennom tidligere i denne artikkelen. Den falske profeten Biliam, som Balak ville ha til å forbanne Israel. Denne forbannelsen gikk totalt i dass. For Balak, i stedet for å forbanne Israel, måtte Biliam velsigne Israel, selv om han var en falsk profet. Og det falt i dårlig jord hos Balak. I det Biliam skal til å profetere forbannelse over Israel, så stopper Herren han, og så gir han en visjon, en åpenbaring om Herrens inntreden på verden i, eller på verdensarenaen, hvor han profeterer ved at han får en åpenbaring fra Herren. Åpenbaringen er i bilder, symboler, og han sier, jeg ser Herren, men ikke rett nå, profeterer Biliam. Jeg skuer Herren, men ikke ned. Altså en fremtidsprofeti om Herrens fødsel og inntreden på verdens scene. Men så profeterer Biliam videre, og så sier han, en stjerne stiger opp av Jakob. Det er klart, dette var absolutt ikke en stjerne, slik vi ser og tenker oss det. Men denne stjernen, det var en åpenbaring gitt i symbolsk billedtale. Videre profeterer Biliam, et spir løfter seg i Israel. Ikke et spir eller tårn, slik vi tenker oss det, men en fremtidsåpenbaring om en autoritet, en konge, Israels Messias, som skulle fødes inn i verden som Israels og hedningenes frelser. Bare tenk på det. Som Israel og hedningenes frelser. Gud er ufattelig god og omsorgsfull når det gjelder å gi oss mennesker åpenbaringsbudskap ved ånden. Og det er viktig for oss som lever i denne siste tid, at de budskap vi tar for å motta fra Gud, det er åpenbaringsbudskap i ånden. Ikke noe mer eller mindre, men i ånden. For det er noe vi trenger i vår tid, det er Guds åpenbaring, gitt ved Guds hellige ånd. Og det er ganske merkverdig at Gud bruker den og de han vil. Ufattelig for oss å forstå, men i enkelte tilfeller måtte Herren, og kanskje fremdeles, må Herren anvende det mest negative for å få frem noe positivt, som skulle og skal fremdeles tjene hans sak. I anledning det vi her har gått igjennom, så er det ingen tvil. Stjernen var en guddommelig åpenbaring fra Gud. Stjernen og spiret som Biliam fikk se var en guddommelig åpenbaring fra Gud. Alt gitt i en billedlig tale, men som kun måtte tydes under åndens inspirasjon og åpenbaring. Og det har vi full god dekning for i skriftens profetiske budskap. Det minner oss om ordene som står i profetordets betydning og redegjørelse, og vi gjør vel i å akte på det. For der står det. Bibelen sier i 2. Peters brev 1:20,
21. For dere vet først og fremst, dere vet først og fremst dette, at intet profetord i skriften er gitt til egen tydning. Og det er noe som er sikkert, det må vi være enige i. Og det forteller oss at det profetiske ordet kun er gitt og gives fremdeles ved åndelig, guddommelig åpenbaring. Derfor kan vi med bibelsk trygghet la denne forvirrende hvert års Betlehemstjernen, som feires med stor frimodighet, bare sende rett i dass. For denne sentimentale tolkningen har intet med sann Bibels Guds åpenbaring å gjøre i det hele tatt. Det er en tolking som teologer og alle andre forvrengningstroll av skriften forvrenger skriftens sannheter på. Alt i deres egen tydningsfavør og forførelse. Vi går videre inn i Guds ord og ser hva skriften har å formidle til oss. Det er alltid viktig å være på ordets vidunderlige grunn. Når vi forkynner, taler og underviser i de bibelske dybder av profetisk og evangelisk karakter. Og da leser vi fra 2. Peters brev 1.21. For aldri er noe profetord brakt fram ved menneskers vilje, men de hellige Guds menn talte drevet av den hellige ånd. Akkurat i den posisjonen ønsker jeg å stå, når det er at jeg forkynner eller underviser ut fra Bibelen. Så ønsker jeg å stå der, blant de som kan kalles Guds hellige menn og tjenere, og som taler og underviser drevet av den hellige ånd. Ikke av menneskers tanker og meninger, men drevet av den hellige ånd. Inn i en dypgående Guds åpenbaring, slik at vi kan grave opp av disse åpenbaringsbrønnene, og få se Guds herlighet, Guds plan, Guds mening, Guds vilje og vei med oss mennesker. Og med den politiske og den religiøse fremtiden som også er forut profetert om i Bibelen. Vi trenger åpenbaringer over dybdene av det profetiske ordet. Ellers så går vi totalt til grunne dersom vi ikke får det. Eller ikke har det, og kanskje for mange del ikke vil ha det. Og i dette ordet, hvor det tales klart om at det profetiske ordet, det er ikke brakt frem ved eller av menneskers vilje. Og da sier det oss klart og tydelig at det heller ikke kan tolkes eller forstås på menneskelig vis, men at det ligger på et åpenbaringsnivå som er avhengig av den hellige ånd, både for å forstå og for å fordele. Derfor så må vi være klar over en ting, og det er at store deler av, det er viktig dette her, av den bibelske profetiske fremstillingen, den fremstår i billedlig tale. Og ettersom tiden skrider frem for hver åndelig side av denne billedlige fremstillingen, så skal vi være klar over, så vil Herren i denne tiden, slik som før, åpenbare åndens hemmeligheter og skjulte ting for sine tjenere, de oppriktige av hjertet, som Herren selv gir sin åpenbaring til over det som var, det som er og det som kommer. Og jeg ønsker igjen å slå fast at er det noe jeg ønsker
for min del, så er det å stå i disse rekkene, iblant Guds forkjempere, Guds menn, Guds forkynnere på jorda, så ønsker jeg å stå i de rekkene med et troverdigt, et sant og et dypt liggende og dypgående profetisk budskap ved den hellige ånd. For hvis det er noe dere lider i dag, så er det nemlig åndens åpenbarelse over hva Bibelen har å si oss. Det meste er et såkalt light gospel. Og det kan være mye som blir sagt i dette såkalte light gospel, som ikke trenger å være løgn. Det kan være sannheter. Men når det sorterer inn over et sånt light gospel, eller lett evangelium, så vil det alltid være en bit av løgn og fantasi lagt inn i det. Og derfor så vil det aldri ha gjennomslagskraft med åndelig åpenbaringsautoritet. Ikke i det hele tatt. Og derfor må vi søke å komme inn i de åndelige åpenbaringer i Kristus, som fører oss inn i disse veldige dybdene, og fører oss opp til overflaten igjen, etter at vi har dykket ned i. Og da kan komme opp til overflaten igjen, med en åpenbaring ifra Gud over hva vi har sett, hva vi har fått, og hva det profetiske ordet virkelig betyr, og har for oss mennesker som lever i endetiden. Husk på, det er rett nå før Jesus kommer, og vi har behov for åndelig autoritetsåpenbaring for å være med og veilede menneskene på den rette vei til himmelen. Og få den vekk ifra stjernedyrkelse og engledyrkelse og soltilbedelse og ja, jeg vet ikke hva. Men vi går videre. Og i dag er dette skriftens ord. Bibelen sier i Lukas 4,21, han begynte med å si til dem, i dag, det var Jesus etter at han hadde vært i samtale med disse skriftlærde fariseere, og at dette her hukler sambandet, eller hva man skal kalle det. Men da han satt i synagogen, så begynte han med å si til dem, i dag er dette skriften som har blitt oppfylt for øynene deres. Lukas 4,21. Jesus i samtale med datidens skriftlærde og fariseer gav ham mange ubehagelige opplevelser. Men i dette tilfellet leste han fra skriften, fra bokrullen i synagogen i Nazaret. Og etter å ha lest teksten for dem, som handlet om hans inntreden på arenaen, er det han sier, i dag er dette skriftens ord blitt oppfylt for øynene deres. Hvilket skriftens ord var det han talte, og Jesus talte om? Jo, det var den åpenbaringen som den falske profeten Bileam fikk i de billedlige stjerne- og spirsymbolene, hvor han så ham, altså Jesus, men ikke rett der og da, og hvor Bileam skuet ham, Jesus, men ikke nær. Hvorfor ikke da, og ikke nær? Nei, fordi at det viste til en fjerntid ifra Bileams ståsted og tid. Så viste det til en fjerntid, en framtid, nemlig da Jesus skulle fødes, og da Jesus skulle stå frem i synagogen i Nazaret og si, i dag er dette skriften så blitt oppfylt for dere, øynene deres. Da ble Bileams profeti oppfylt.
Og klart og tydelig også oppfylt det som disse vismennene hadde fått sett. Hva med disse vise menn? Hva med de vise menn? Ja, hva med disse? Det var den samme stjerneåpenbarelsen de fikk som Bileam fikk. Og de fulgte den bokstavelig på kamelryggen inntil de sto foran oppfyllelsen og fikk se oppfyllelsen av at kong Jesus var blitt født. Bileam hadde sett det samme. Og Jesus proklamerte den fullkomne oppfyllelsen av det i tempelet da han leste fra bokrullen. Han fikk se oppfyllelsen av at kong Jesus var blitt født. Etter opplevelsen av denne stjerneåpenbarelsen, hverken hører vi eller ser noe mer til denne stjernen i denne sammenheng. Hvorfor? Fordi at da var den profetiske åpenbarelsen oppfylt i Jesus Kristus, og en ny tidsepoke hadde begynt. En ny tidsepoke begynte med Jesu inntreden i verden. En ny tidsepoke begynte etter Jesu Kristi død og oppstandelse. Og vi ble brakt inn i nådens tidsutholdning, der hvor vi er i dag. Det er dyrebart, det er kraftfullt, og det er mektig. Takk og lov. Men nå ser vi frem til den endelige store begivenheten, og det er Herrens komme og åpenbarelse.